vi at alle sammen skal opp med hendene sine, så ser jeg. Alle sammen skal være med nå på siste refrenget. Der kommer til å bli veldig kult, veldig rolig. Ok, alle sammen klar? Dere betyr absolutt alt for oss. Dere er som familie for oss. Det er ikke riktig at dere...